Men ja. Ja. Og da OK. Jeg tenkte at jeg skulle imponere Hakim, for du var jo litt negativ sist. Så hvis du bare kan ta imot. For det jeg skal gjøre nå, det er en damping. Er du klar? Ja. Så da kan du egentlig bare kaste. Yes, nå jeg teller til tre. Ja. OK. Ja.